Alright, så hei så mye, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvind, og i dag så tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi tilbake med Svaringen tirsdag, og jeg gikk her inn på The Hive, så gikk jeg inn på Hub 2, og her møtte jeg på en del fans. Så skal vi se her nå, skal vi skrive chatten her, vet du. Noen som vil være med meg og spille survival games. For som sagt så har jeg ett mål her 2016, og det er å spille så mest mulig Survival Games og så mest mulig Games Mode sammen med dere ser. Så her ser dere det, skriver om ja. Ok, så da skal vi finne oss en match, vet du, skal vi se her nå. Vi skal prøve å joine Eske 125, skal se om alle sammen vil bli med der. Så jeg tar sånn ikke meg før til Noravind-YouTube, bare for å prøve å markere at det var meg. Skal vi se om hvilke maps vi har til å velge mellom. Vi kan ta Steamshare Island, Vought 3. Det er bra at skal vi se om vi får med oss en del fans her nå på å... Skal vi se, Vought for map 3 people. Gjør det. Det vet du. Alright, fantastisk. Så den måten for map 3 som vi spiller på Steamshare Island akkurat nå, skal ta på meg mine fete gamingbriller som dere er så veldig glad på, i hvert fall på streamene. Da er dere veldig glad i dere gamerene her også. Men yes, skal vi se her nå. Det er veldig lenge siden jeg spilte mappet her nå, så jeg er egentlig superspent. Skal bare starte her med en eneste gang. Skal vi se om vi får noe fett. Vi fikk bare en hjelm den gangen her, så det går fint. For jeg håper ingen targeter meg akkurat nå. Hvis ikke så, altså, jeg har veldig lyst til å spille med dere, men hvis dere bare targeter meg, så kan jeg dessverre ikke filme med dere og spille med dere dessverre. For da er det ikke så veldig artig, og da er det ikke så veldig enkelt for meg å lage innhold til kanalen og sånn. Skal vi se her nå, her fikk vi i alle fall et sverd, og her skal vi se her nå, Shira Place, her er vi i Thomas Astad, Farcheck. Skal vi se nå, hvem er det som er venn, og hvem er det som ikke er venn her? Han her tror ikke jeg er venn med også, vet du. Han her vil ikke være venn med meg i sted, så er chatten. Han her vil ikke være venn med meg. Han her så jeg i chatten i sted at han skulle være taget med meg, han er der. Så han får ikke lov til å være team med oss når han sier at han ikke skal være... Når han skal være taget med meg. Ok, skal vi se. Vi har Appelseth. Ok, skal vi se nå. Hvem er det som nå vil være team med? Skal vi se. Det må luta, så den kan vi ikke ta. Og så videre. Da skal vi se. Det er her litt fight. Ok, vi må ta dem. Det ser ut som også at Fireset vil være her med på lag på meg. Den gullen kan være det samme. Jeg skjønner ikke noen bak meg her også. Farcheck, ok. I'm Isken. Skal vi se. Skal vi tre teamet? Skal vi se teamet? Vi fire. Skal vi gjøre det? Hvis ikke dere dreper den der. Ok, ja. Så bra. Skal vi se, det var ikke... Det var kergeblast, vet du. Ok. Skal vi se. Jeg, I'm Isken og Farcheck er på lag. Ok, skal vi ta med app. Skal du være med du eller? Skal du være med? Skal du være med du også? Ok, han kun... Ok. Ok, han... Ok. Den re... Ok. Nå setter jeg punktum. Det er sånn at jeg kan ikke teame med andre nå. Nå setter jeg punktum, som vil si at jeg ikke kan teame med noen andre etterpå. Noravin, Firecheck og iMusken teamer. Ok, så bra, skal vi se nå. Her har jeg det, supert. Da har jeg egentlig ganske greit mye gear her også. Så det er supert, det er herlig. Det er fett da, skal vi se, vil du ha den der kanskje? Ok, skal vi se, da gjenstår det egentlig bare å finne seg lutt, folkens. Da gjenstår det å finne seg lutt. For det er noe vi trenger, for vi trenger litt bedre armor. Så trenger vi litt mer mat, egentlig. Skal vi se om vi får ta dem her, og trenger også et bedre sverd, og jeg kan ikke nøye meg med et gullsverd her. Skal vi se, oi, han der tar jeg, jeg tar den, herlig, så bra. Skal vi se, han fikk også deres sinnsverd her også. Au, ok, det var, der lurte meg, kompis, der lurte meg. Jeg trodde du skulle ta meg nå. Skal vi se, ja, vi skal recorde på YouTube, selvfølgelig skal vi gjøre det, vet du, kompis, selvfølgelig, må jeg ikke stikke under her, vet du. Gleder meg. Ja, det er fett. Skal vi se her nå? Jeg vet ikke helt hvor vi skal dra. Nei, jeg er ikke sånn fryktelig kjent på denne mappen her, men jeg tror vi egentlig tar litt på magefølelsen her, for jeg vet nå at det er noen mapper ute opp hit. Garantert så er det lute her. Vi får se.
Skal se om vi kommer oss over her, for her kan jeg... Vet du, jeg må prøve ting, jeg må prøve ting. Kanskje nå Nordavind er litt MG Pro egentlig, og overall. Kan vi se her nå, vet du, det er noen sånne ting her at du kan hoppe ned, og så må du treffe der. Men det føler jeg er alt for risky å prøve på nå. Så det tør ikke jeg. Jeg tør ikke å hoppe ned dit. Jeg tør ikke å hoppe ned dit, ass. Da må jeg i alle fall blokke den sånn at den går litt lenger utover. Men jeg tør ikke engang den her, ass. Åh, jeg husker at jeg gjorde det før, da spilte jeg Sword Games hele tiden. Men ellers så tør jeg ikke. Eller nå tør jeg, ass. Nå er jeg en pyse. I hvert fall på Sword Games. Ok. Skal vi se. Her kan vi i alle fall komme oss ned. Det husker jeg. Vi kan komme oss ned her. Så det skal vi gjøre. Kan jeg få gullbuksene? De ligger på toppen av huset i en enderkiste. For jeg lagret ikke dem, vet du. Oi, han bare hoppet ned. Jeg tok ikke å stå dem i inventoryet mitt. Skal vi se her nå. Han hoppet bare ned, han er der fyren her. Skal vi se hvor landet han er nå. For han er døvet på flekken. Ja. Vi må ha fyra der, her hadde landet, vet du. Landet her. Han tror jeg faktisk hadde en del også. Jeg har chainbukser da. Her jeg. Den der. Og så var det bare chainhod. Ja. Ok, skal vi se her nå. Vi kan få dem her egentlig, for jeg trenger ikke med den her. Oi, i svarteste. Ok. Javel, den er grei. Der har dere dem. TNT der, kukke der, det trenger jeg ikke, jeg kan bytte ut den her med den der. Potato kan jeg bytte ut med den, den trenger jeg ikke. Arrows trenger jeg, wheat trenger jeg ikke, gold trenger jeg ikke, leather trenger jeg ikke. Mushroom stew trenger jeg ikke, og så har jeg, jeg kan lage marinsalt, det kan jeg gjøre, så bra. Det trenger vi, ok, det var han i hvert fall, men hvor, ok, der var det, ok, nå er han her, ok, takk. Herlig. Fikk ta oss bue, å, så herlig, så bra, å, herlig. Men du, er ikke så opptatt av at du kan fiske noe sånn i, vent da. Jeg skal prøve, vent da. Jo, her er det, her. Ok, han hadde, ok. Det er fint. For nå er det Arnos her i hvert fall. Der. Sånn. Ok, men det var noe sånn opptatt av at du kan fiske ting og få noe spesielt. Det jeg husker at det i hvert fall var noe sånn opptatt. Jeg skal prøve å fisk. Refill, 7 meter igjen, 2 meter igjen, kompis. Ja. Skal fiske. Jeg skjønner om vi får noe spesielt. Det håper jeg, ass. Jeg håper at vi får noe spesielt her nå, ass. For jeg mener at det var noe, en eller annen opptatt at du kunne få noe spesielt. Selv om jeg så en video av en eller annen spiller som fisket, og så fikk jeg en skikkelig bra boom med noe flame eller noe sånt. Der fikk jeg ingenting. Så herlig. Skal vi se om vi får noen ting her nå. Oi, nei, du, jeg skal fiske nå. Det er stille fiske. Jeg skal fiske. Ok. Ikke skram fisken. Ah, ja, ok, så går den helt. Ok, ja, greit. Nei, men den er grei. Nå trodde jeg ikke hadde noe fisk, da. Så det er ikke så mye fisk nå, eller? Ingen fisk. Jo, skjer. Fisk! Woo! Ja da! Seier! Min fangst! Woo! Takk! Så herlig, jeg fikk en pufferfish. Så herlig. Spisen. Pufferfish. Jeg kan ikke spise den, jeg trenger ikke. Jeg får sikkert noe poison som hvis du spiser den her, tenker jeg meg. Skal vi se nå, skal bare inn. Den er på bright, heter den jeg. Jo, det går bra. Men hva er det med de toene der da? Nei, du kan skremme fisken, Ok. Nå skal fisken skremme. Og... Olé! Men det er herlig, skal vi se nå. Tror jeg faktisk det ikke er så... Olé. Vi får poisonous. Poisonous, ok. Men vi fikk en pufferfish, og vi fikk en raw fish. Jeg trodde vi kunne få noe annet, men det fikk vi tydeligvis ikke. Skal vi se hvor lang tid det er igjen da, til 18 minutter igjen. Det vil si at det er refill snart. Refill... Soon.
Ok, så vi skal se her nå. Vi får litt overblikk over å se hvor nå spillene er. Det kan være egentlig ganske vanskelig å se om vi klarer å finne spillere nå. Jeg tror det kan bli en ganske stor utfordring, men forhåpentligvis så klarer vi å finne dem. Hvis vi bare leter den riktige plassen, så tror jeg nok vi har mulighet til å finne dem. Men kan vi se oss egentlig over dit egentlig? Må vi hoppe? Vi må hoppe til det fram, må vi gjøre. Vi må hoppe, det skal jeg klare, jeg skal klare det. Jeg skal klare å hoppe til det fra. Søren er rast, det skal jeg klare. Det skal jeg klare. Kan vi se her nå, hvor må vi hoppe til det fra da? Klarer vi å hoppe ut til det fra? Herlig. Og så må vi videre dit over, eller kan vi gå på selve taket? Det må vi sjekke opp, vi må sjekke opp det. Ok, vi må enda lenger opp, da må det være en balkong oppe her, måtte jeg. Det vet du, herlig. Herlig, herlig, herlig. Pila. Supert. Skal vi se da, så vi må hoppe herifra. Skal vi se oss hoppe herifra for å komme inn dit? Ok. Jeg klarte det. Olje. Jeg klarte det. Så bra. Her tar jeg to og greier også. Så fett. Så bra. Så bra, men ok, men hvor er inngangen her da? Det må jo an til å komme seg inn her, måtte jeg. Det må jo gå an til, ja. Skal vi se her nå. Skal vi se. Hvor kan vi komme oss inn igjen? Her kanskje er glass her. Skal vi se, vi må gjøre sånn her. Her er det bare glass. Det var egentlig litt lurt, egentlig. Det var litt lurt. Men det må jo være en inngang på siden her, tenker jeg. Her må det være inngang. Her var heller ikke inngang. Men her skjer ikke noe spesielt heller, da. Jeg vet ikke. Her skjer noen ovner av noe slag. Jeg så ikke noe spesielt inngang. Jo, her var den. Her var den, vet du. Så bra. Og her finner vi vel kanskje ikke noen store greier. Her finner vi kake og sånt. Det er supert. Kan vi aktivere noe spesielt her? Nope. Tuten er så lur plass. Her er det drop down rett til midten, i hvert fall. Her er jo ganske bra. Her er jo ganske bra plass å stå på. Fartsjekker. Se rett opp i luftskipet. Følg med. Nei! Nei! Jeg trodde landet i vannet. Jeg trodde vi landet i vannet. At det går an oss. Vi steker. Herregud, du føler som en vind. Rip, ja, sant, ass. Jeg tror vi er snart sånn, da. Men så datte vi her. Det var uflaks, ass. Det var egentlig litt artig, da. Vi var jo et ganske bra team, også. Så vet du, jeg må si tusen takk for at du så på videoen. Jeg håper vi kunne likte den, selv om jeg er så dårlig og så uflaks og hele pakka. Det der var egentlig trist, egentlig. Hvertfall for min, så jeg må virkelig skjerpe meg. Men det var litt artig, da. Så må si tusen takk for så videoen. Ta gjerne og klikke med en tommel opp, ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner, og så får du gjerne følge meg på Facebook, Instagram, Twitter og Snapchat. Du ser det på skjermen akkurat nå. Så får du ha en riktig fin dag videre, og snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.